Dette Nei, dette her er stativet vårt. Og velkommen til Pender og Toby. Som du kanskje du sier det. Hei, hva? At vi er på rommet mitt. Dette her er Lego. Ja. Det er ikke Duplo. Gjett hva vi skal ha i dag. Vi skal... Au, faen! Det gjorde noe. Billybub! Ok. Men vi skal ha Lego Challenge. Og tydeligvis en rar plastikk-tid. Ja. Vi skal ha Lego Challenge, og... Lego Challenge. Ikke sånn å gå over Lego, men på en måte bygge det kuleste, da. Ja, det er vel bare å sette i gang. Billy Bob decides. Nei, ja, det er Billy Bob decides. Nei, dere bestemmer i kommentarfeltet nedenfor. Mens vi også sier vår mening. Ja. Ja, på okay. Denne videoen. Klar, ferdig, gå. Og den trenger ikke å være ensfarget. Jeg tar på timer på mobilen min på 5 minutter på første delen. Why? Fordi vi har 5 minutter på oss. Vi sier 3 deler da, så tar vi 5 minutter. Og så skal vi bygge sånne små ting. Eller skal vi ta en lang ting på 15 minutter eller noe? Ikke beiling. Vi tar og bygger noe på 15 minutter. Hva driver du med? Sett meg tilbake på stativet. Dette! Nei, men hvorfor tok jeg på kamera? Dette her er stativet vårt. Og som dere ser, er det Bobby. Men hva faen? Den. Å, Peter, kom igjen, Arne! Ja, men det er ikke min skyld av telefonen min. Å, klokke heter jeg. Hvem skulle trodde at timer var på klokke? Visste du ikke det? Jo. Jo! Lyv litt mer, da. 15. 1 sekund. 5 minutter. Nei, ikke 5 minutter. 10. Vi møtes på midten. 8. 10. 8. 7. Nei! 57, ja. 57. Nei, Peder. 7. Ok, 8 minutter. Ja, 8 minutter da. Greit, sånn. Klar! Ferdig! Gå! Ok. Ok, jeg starter med denne. Den her. Du trenger ikke å være... Peder, sett deg sånn jævlig. Ja. Den trenger ikke å være... Den kan være fargerik, bare at den har et på en måte... Who cares about the colors? Vi bare bygger noe kult. Jeg har ikke peiling på hva jeg skal bygge, men... Ikke ærlig, vi har jo ikke lov til å lage planer på forhånd. Nei. Det er jo diskriminering på høyt nivå. Ja, Lego. Det er Lego-kjønnsdiskriminering. Sånn, Jeg tror jeg har en idé. Oi, sånn. Tror jeg også har en liten anke som må jeg skal lage. Eller prøve på å lage, i hvert fall. Lol. Jeg må bite av Lego, men jeg gidder ikke å ta den om det. Jeg bare biter! Du biter! Det betyr, vær så snill, takk på masse noen forskjellige ting. Ok. Det blir dårlig. Hva var det du tenkte da? Oi, sånn var det. Skal vi si at det er lov til å herme etter en ting? På en måte at det er lov til å herme etter en TV-serie eller... Skal du være med til Doctor Who nå? Nei, det er det jeg kommer til å gjøre. Nei! Jeg skal bare lage noe, jeg. Samme her. Ja, vi lager noe. Dette er min... Ser ut som en slags jatt, eller på bunnen av en jatt, eller noe annet. Jatt? Ja, jatt, ja. Det er en sånn båtaktig... Jåt? Ja, jåt, da. Bunnen av en jåt? Ja, kanskje. Fuck in hell. Ok, jeg bytte tema romskip i stedet for. Eller fly. Romskip. Jettebra. Man må ha en
sånn her. Feld, hvor lang tid er det igjen da? Peder, den mobilen din er så vanskelig. Sånn. 5 minutter igjen, nå, shit! Trynet ditt er vanskelig. Ja, vanskelig for deg, fordi det er så deilig. Jeg vet. Det er så deilig å diskriminere. Getrek. Det har ingen mening. Jo. Nei. Jo. Skriv i kommentarfeltet om det ga mening. Hvis du i det hele tatt hører meg, da. Hvis dere skriver at det ga mening, så banker jeg opp Toby. Har du kommet til å skrive at det ga mening? Ja. Og det mener jeg faktisk. Nei. Jo. Nei, jeg skal sparke han og sånn til jeg farer på bakken. Nei. Og det telser ikke så mye. Jeg er glad at jeg ikke skal banke. Jeg fikk ikke få et pluss på det. Det skjønner jeg før hadde jeg et problem med at jeg banket Toby ganske mye. Og så blir jeg sur på Peder. Så vi inngår en pakt. Eller, jeg inngår en pakt. Jeg fikk ikke noe for det. Det var en dårlig pakt. Du slapp å få dårlig samvittighet. Tror du jeg fikk dårlig samvittighet når jeg banket deg? Ja. Ja, nettopp. Fordi du ikke klarer å kontrollere det. Jeg vet. Men hvis jeg kaster utenom i dag tror jeg man begynte å få flaks. Fordi jeg kastet en ball sånn her. En sånn skikkelig hard ball. Og så dratt det liksom 1 centimeter unna hodet hans. Men alle andre ganger så har jeg bare kastet den til noen som stod liksom 3 meter unna den, og så har jeg treffet han i Solars Texas og sånn. Ja, alle. Og når jeg har dyttet han ned i bakken, så har han alltid hatt uflaks og endt opp med å få tinningen ned i handen min. Sånne ting da. Så universet ville på en måte at jeg skulle skade. Men jeg tror det har endt opp. Etter han begynte med narkotika. Skikkelig morsomt. Jævlig. Jo, skikkelig morsomt. Jeg ler meg hjert. Se, dette er en fin til deg. Takk. Dette blir en skikkelig hemmet greie. Hva feil? Skal jeg ikke sette denne opp ned, og så går ikke det på noen tog? Hva er det du lager, Peder? Og jeg synes min var dårlig. Ja, men se her da. Funksjon. Funksjon. Hva? Funksjon. Bang! Ok, jeg synes litt bedre enn min nå. Nei, men åh. Den blå ødelegger den. Åh, faen. Funksjonen den funker. Nei! Ja, din har i hvert fall ikke høytaler, da. Men hvor lenge er det igjen? Det har vi glemt å se. Oh my god! Fede, tast inn denne dumme koden. Jeg vet ikke koden. Nei, hva er det? Så har den innebygd rail. 2 minutter igjen! Innebygd rail. Ok. Ok, nå skal jeg begynne med funksjoner. Aktivt. Grei. Hvis dere synes dette ser ut som glass, så er det ikke det man mønsker. Bare vent litt. Hvis dere synes dette ser ut som glass, det er ikke det. Det er sånn fly oppover greie. Smart, ass. Fly oppover greie. Det heter faktisk. Jeg vet ikke hva det heter. Det heter motor. Men stille her. Se, det der er et hus. Alle sammen ser det. Det er ikke ganske å true. Jeg snakket om Sparebank 1. Jeg har ikke peil på hver gang. Ja, ja. Det føles litt bedre ut enn din. Hva?
ikke nå lenger! Aaaaaah! Kaktusen! Haha, det er karma. Nei, det er bare Billy Bob som er bestevennen din. Ditt aller bestevenn. Det er kaktus. Billy Bob, det er kaktus. Ja. Her er liksom gå-ha-greia. Og hvis flyet nødvendig lander, så er det sånn minneskvilje til vannet. Ok. Trykker du på skjermen? Vi bare trykker på skjermen, sånn. For at den ikke skal stoppe igjen. Ja. Ja, min skal ha hjul, da. Nei, ja, jeg tror ikke jeg har... Jeg tror ikke jeg har... Det er bare iPad som har det. Ja. Sånn der automatisk slå. Nei, samfunn har det også, men iPad tar det mye sjakkere til. Men har du på strømsparing? Og da var tiden ute. Vi er på overtid, hvis begge to er enige. Ok, ett minutt til. Du må da være noe jeg kan gjøre. Ok. Sånn, et minutt starter bra nå. Det er i hvert fall et sted folk kan være da. Ditt er bare Lego Creator. Hey. Jeg har veldig mange problemer, det ser helt hjemme ut. Ja, min er en skylder. Og så strømgreier. Jeg har egentlig hatt veldig utrolig, eller jeg har hatt utrolig flaks. Fordi jeg finner nesten bare samme farge uansett. Ja, det er veldig verst. Se, min har skyter da. Hva var det et minutt? Jeg har satt den på 30 sekunder eller noe, det der kan ikke være et minutt. Vi tar et minutt til, vi. 10 minutter. Se den. Se da, den har til og med sånn kjøregreie, så den kan være sånn... Jeg må ta den her, altså. Jeg må få den til å kunne kjøre. Det er plusspoeng, ikke sant? Oi, eller det bestemmer seerne, da. Ja, men vi skulle også gi vår mening. For vår mening er det plusspoeng. Og at den har en funksjon, det er også plusspoeng, da. Ja, funksjon. Jeg jo, smart. Hvis det... Jeg må bare sette på noe, jeg må bare sette på noe! Ah! Hvor lenge er det, hvor lenge er det? 20 sekunder!13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139
Også hvis jeg gjør sånn her. Peder, vis nåde! Nei. Se. Den kan se. Hvis det hadde sittet en fyr der. Vi later som det er slow motion. Ja. Hold kjøp! Ødler jeg den? Nei. Sorry. Ok, hvem synes dere er best? Den her? Eller Peder sin... Ja, ting! Flyvende! Faen! Hvis jeg hadde hatt litt mer tid, så kunne jeg festet en sånn her ekstra ting. Sånn som jeg akkurat gjorde nå, for at den her skulle sitte på. Ok. Se den her oppe bare. Drrrr! Ok. Min! Ok, se. Her. Min kan til og med kjøres sånn her.
og bli ødelagt. Men, ok. Min kan ikke gjøre så mye, så i funksjonen så kan nok bli mer. Men utseende, så skal jeg være helt ærlig. Men hvis Lego-menner hadde vært real life, liksom virkelige, så hadde levde, din vært mye mer praktisk, fordi Lego-menner kan ikke sitte i den en gang. Ok, men min, den kan... Den kan kjøre på to bein, to hjulsykkel. Ja, min kan... Det eneste den kan gjøre er å gjøre sånn her, jeg vet ikke hva den skal til. Og, da er det at hvis den skal kjøre fremover, så gjør den sånn, og så kjører den fremover bare for... Gjorde, du satt på en del. Så jeg satt også på den stolen her. Men... Ja, men det sa jeg til og med til kamera i sted. Hva da? At jeg satt på den og den for at den her skulle holde seg bedre. Men det er liksom ikke en del av greia. Samme. Men, ok, den her. Jeg synes din var mest kreativ. Og ja, din var mer din praktisk. Var sånn, ja. Ikke sant? Men liksom, utseende er ikke alt, Robby. Nei. Det må du lære deg. Ja, men... Skal du liksom begynne å bruke smink og sånt på videoene? Ja, min har ikke så dårlig utseende da. Kanonen er litt bra. Det var... Kanonen var grei. Altså, ja, jeg synes det var grei. Og jeg synes også mine var ganske grei. Men du må være enig at denne her er litt mer bedre utseende enn denne her. Ja, ja. Men kan ikke være ærlig at den har det beste utseende heller da. Nei, det har den helt greit. Men... Ja, den har en god del bedre utseende, det har den. Ja, men... Din kan gjøre så mye mer ting. Dette var vanskelig. Ok, jeg la seerne. Vi bare bedømte. Vent, Billy Bob. Hva sier du? Hva sier du, Billy Bob? Ah, faen! La seerne bestemme. Han sier blåse med en ballong. Men med det så... Hvem synes du er best? Denne her? Eller denne her? Kreativ utseende. Kreativ utseende. Tobi! Og med det! Tobi! Hva? Jeg må høre på Billy Bob til avslutning. Nei, men det er av. Se, Billy Bob, du sprakk med de nålene dine. Ja, hvem er best? Den eller den? Vi tar en 360-video. Eller 360-grader-video. Her. 3D-video? Nei, ja, 3D-aktig. Ja, sånn. Her har vi PDC-en. Den er født. Den er født kul. Den har kule ting på seg. Den er beboelig. Den har deler. Jeg må bare gjøre en kjapp ting. Ja, der, vet du, det er plusspoeng. Ja. Og så, her er min. Den... Er ganske utseendemessig, men den kan egentlig ikke gjøre noe en dritt. Og den er ikke... den hadde bare... Et hjul, ja. Jeg glemte. Liksom, det bakerste hjulet hadde ikke funket, ikke. Det bare bremset. Nei. Ja. Og, ja, det... Og nå er det mat, så... Vent, jeg må vise dere den der tingen som var plusspoeng for. Ja. Se her, den her, ja. Den her. Ja. Den her. Ja. Den her. Ja. Den her. Ja. Ha det!